Voice Top 50 fra 2011. På nyttårsaften serverer vi deg de 50 mest spilte videoene på The Voice i 2011. The Voice Top 50 2011. Se de 50 mest spilte på rekke og rad. The Voice Top 50 2011. The Voice Top 50 2011 ser du på nyttårsaften klokken 12. Eller hør listen på The Voice Radio på FM, stream eller DAB. The Voice Top 50. Klikk deg inn på thevoice.no for å vinne verdikuponger fra VIM. Og gjett førsteplassen. Norges eneste 24-timers musikk-TV. The Voice. Ønsker deg god jul og godt nyttår. The Voice. Vi elsker musikk. The Voice Top 50 2011 presenteres av musikktjenesten VIMP.